Hallo, jeg heter Lill, og jeg underviser i et programfag som heter Entreprenørskap og bedriftsutvikling. Det er et veldig spennende fag for deg som drømmer kanskje om å starte en egen bedrift en gang i fremtiden. Og dere lærer faktisk gjennom å lage en egen bedrift hele faget som handler om bedriftsutvikling. Så kort sagt, det er et praktisk fag hvor vi bruker entreprenørskap som en arbeidsmetode for å lære alt om bedrift og ledelse. Det betyr at for deg som har en risikovilje, som tør å utforske og som ikke er redd for å feile, og for du som er kreativ og ønsker å skape noe nytt, og for du som liker å samarbeide med andre, så er dette et perfekt programfag å velge. Når man starter en bedrift, så gjelder det å tenke ut en forretningsidé som samfunnet eller verden har bruk for. Og da snakker vi mye om forbedring, og vi snakker om innovasjon. Det å tenke nytt og annerledes om ting som eksisterer. Så når man har funnet denne forretningsideen, så lager man en egen bedrift og skal lære hvordan man etablerer den, og hvordan man driver den, og hvordan man legger ned en bedrift. Vi er så heldige å samarbeide med Ungt Entreprenørskap Agder, som legger til rette for det arbeidet med å drive ungdomsbedrifter. De arrangerer forskjellige kurs. De er med på å skaffe kontakter i næringslivet som gjør at bedriftene i skolen har et tett samarbeid med næringslivet, og også skaffer seg mentor som er til stor hjelp for akkurat den bedriften. I tillegg så arrangerer de konkurranser, både salgsmesser og fylkesmesterskap for ungdomsbedrifter, hvor de har med seg mange folk fra næringslivet som stiller som jury innen helt spesifikke konkurranser. Så det blir litt som nyttårsaften og 17. mai på en gang. En fantastisk avslutning på skoleåret, hvor man har drevet sin egen bedrift. I bedrift er det viktig at elever har forskjellige egenskaper, sånn at vi kartlegger og har øvelser som gjør at eleven får selvinnsikt og forstår hvilken type menneske de er, og nettopp da velger hvilke oppgaver som vil være gode for de å jobbe med i bedriften. Man trenger en daglig leder, man trenger en økonomiansvarlig, og det er bra med en markedsansvarlig som liker å snakke og prate med fremmede folk. Sånn sett så er det gjennom litt selvinnsikt at hver enkelt elev faktisk utvikler seg og får kompetanse innenfor forskjellige retninger av et bedriftsfag. Så man kan si at elevene lærer forskjellige ting gjennom et sånt år med egen bedrift.